Det brurebønne har vi av henne, ikke det da? Ja, det og det som ikke kjent. Det litt, det litt deilig at det noen som ikke så kjent, ja. Og av disse klassikerne. Ja, nettopp. Ruth, det har vært en fantastisk tid. Det har det virkelig. At du og jeg skulle lage en diktantologi sammen. Fra fødsel til død, det var vel en slags arbeidstittel. Og så hever vi oss ut i hele dikterverdenen. Og det var forferdelig gøy å jobbe sammen. Vi har hatt det så kjekt. Og blitt så gode venner. Ja. Og ledd masse, og grått ut litt. Ja. Det har dreit seg. Og fått lest masse dikt. Når jeg våkner på morgenen, sitter en dikt inn i huvudet og synger. Og så går det tapt i alle hverdagen. Ja. Alt det som skal gjøres og passe barnet, hjelpe ektemannen og alt. Slutter det med, hvor var det nå den børjade dikten? Det er jo tanken at det skal være bruksdikt som folk kan slå opp på i en eller annen livsfase og finne noe som passer akkurat da. Og en blanding av kjente og kjære klassikere og litt nytt. Og noe veldig gammelt, men tilgjengelig dikt for folk flest. Og med et langt livserfaring så kan jeg virkelig si at dikt hjelper en hele veien gjennom livet. De setter ord på de tankene vi uklart tenker, og de setter ord på de følelser vi trenger å møte igjen. Vi møter hverandre, og derfor heter også boken da «Disse dagene, dette livet, dikt vi har sammen». Og dette er jo virkelig dikt vi har sammen. Ja. Og det deler vi med hele Norges befolkning. Og kjære, lat meg danse enn en time i mitt slør. Ja, unn meg enn en time, og førast lett og blitt. Fra bryst til bryst i dansen, jeg stogger snart ved ditt. En time kan du unne meg, og være ung og fri. Av denne siste kvelden, når natta all er di. Det er så skjønt, det er så vakkert, og samtidig... Og litt sånn pandnivål. Ja, det er det der. Frihetselskende. Ja, ja. Det er så masse fantastiske dikt der ute, som alle fortjener å bli kjent med.